Ok, hei folkens. Det er Tommy og Marte her, og vi skal spille litt grann, hva er det vi skal spille egentlig? Husker ikke hva det heter, jeg. Men det er sånn Survive the Night. Halloween-event da, på Hive. Baby, MC. Det heter Tommy, det heter Survive the Night. Vi skal spille Tommy, det heter Survive the Night. Der ja, takk. Jeg fikk opp alle spillene. Det kan hende, jeg skal sitte her, ja. HÄ?! Når er det mulig? Hvordan sitter du? For når... høyre klikker. Man har jo aldri kunnet sitte til Minecraft før. Jeg rakk ikke å sitte. Nei. Oi, shit, hva skjer? I kill this on the loose. Use your sound and map to help you. Ok, det blir skummelt, folkens, ass. Jeg har ikke på lyd. Oi, shit. Men det er en generator her, hva gjør jeg med den? Skru på. Og find fuel. Ah, har jeg fuel? Nei. Hvordan finner jeg fuel, da? Ah! Er du slem? Er du snill, sier vi. Jeg fant fuel. Ah. Hvis du bare finner generatoren igjen. Hvordan er det? Men, det ligger bare her. Jeg har en fuel can. Jeg skjønner ingenting, jeg. Det bare ligger jo her. Er det fordi jeg har den fra før? Ja, det kan hende. Jeg skjønner ikke noe, men det får bare være. Oh, great. Jeg tror du bare får plukke opp en om dagen. Jeg fikk mer lommelykt. Nice. Ja, det kan hende. Oi, oho. Jeg tror det er noen som har kastet en fuel can. Ja, du. Nei, jeg tror det bare er... Jeg har funnet noen, og så har jeg ikke hatt plass. Åja. Men jeg fant en generator, og så puttet jeg en litt fuel, så den er på 25%. Og så fant jeg enda en fuel can som ligger der. Så det var jo kjempe nice. Jeg finner ikke flere generatorer, ja. Det... Hvor ble det av generatoren? What? Åja, her var den. Det er ikke bra, men jeg må gjøre den etterpå. Nei! Er du slem? Du er slem! Tror jeg. Han var grønn. Jeg finner noen folk, så jeg forstår ikke. Du, det lagger helt forferdelig her. Jeg må fikse dette på, ass. Oi! Oi! Ok, du kan tydelig se hvem som er dreperen, for han var jævlig svær. Får du si det sånn? Okay. Hva? Ah, løp rett med Martin Marie Miskogin! Å nei. Løp! Hvorfor kan jeg ikke løpe? Kan jeg... Jeg har ikke mat! Martin, jeg ser deg! Redd meg! Er jeg død? Vent. Nei, hvorfor det lyser hele tiden hos meg? Og det er fordi vi har slått på en generator. Jeg døde, ja. Jeg ligger død på bakken. Nei, jeg tror ikke det. Hjelp meg! Jeg kunne ikke. Jeg ser den etter deg, Marte. Han går sakte, da. Han går sakte. Det er derfor at jeg løper, for at jeg ble tatt en gang. Åja. Åja, ok. Han kommer etter deg fortsatt, liksom. Ja, men jeg får ikke løpt. Shit. Jeg tror kanskje jeg fiksa framen litt, håper det. Han løper gjennom vegger, what? Du, det er dårlig gjort, da. Jeg døde. Hæ? Det er juksusen som kan gjøre det, da. Shit, ass. Jeg prøvde å liksom gå der for å... Og du, man kan gjemme seg inn i skap, løst det. Og da kan man ikke se det. Ja, hvis han kan gå gjennom vegger. Ja, men han kan ikke se... Han kan ikke se... Åh, jeg ble revivet! Åh, jeg ble ikke det da jeg døde. Så jeg er survivor. Jeg har en. Der. Fikk du... Åh, shit. Nice. Ok, nå må dere holde dere livet i 20 sekunder til gaten åpner seg. Og så må dere løpe ut. Du er der, Martha, og den andre er borte ved gaten, så å si. Og killeren står midt i gata. Han bare... Han venter ved gaten, men det er to gater, så den åpner vel seg på begge sider, tenker jeg. Åh, nei, gaten kommer etter han, Rudolf, eller hvordan er? Rudolf, hva er du? Åh, han er en mann, han så han ikke. Ok, begge utgangene er godt, Martha. Han står ved den ene utgangen. Ja, da går jeg med den andre. Så du den? Ja. Hvor er du da? Marte, hvor er du? Marte, hvor er du? En sånn field. Og skal du ikke ut? Jo, men... Jeg ser den der. Åh, jeg ser deg, Marte. Han leiter etter. Han kommer for å ta deg! Løp mot utgangen! Jeg kan bli tatt en gang til. Nei! Jeg trodde jeg kunne det. Det kunne du ikke. Åh, oh, så close, but so far! Eller han andre? No cigar. Han kom seg ut. Du ligger inne i asfalten. Godt da, mitt. Jeg tror du bare venter til du blør i hjernen. Jeg tror det. Det var nesten, og du var ganske god da, Marte. Ja. Er det en flere? Jeg vet ikke. Åh, det er en her! What? Hvor har han vært i hele sitt liv? Du har ikke sett han engang, jeg. Han sniker seg unna! Han kommer seg ut! Jeg har ikke sett han i hele spillet, jeg. What? Oh my god! Kødder du med meg?
Jeg føler ikke at jeg bidro så veldig mye. Han må gjemme seg i et skap under hele spillet, tror jeg. Ja, mest sannsynlig. Jeg så han ikke. Jeg har flyttet ganske mye rundt, liksom. Jeg tror rett og slett at den bare er litt buggy. Jeg tror bare spillet er litt buggy, for jeg lagger veldig når jeg går hvert skritt, liksom. Jeg vet ikke om du gjør det. Hva skjer? Han gikk omfølgelig. Ja. Nei! Jeg tror den bare rett og slett er... Oi, hva skjer? Ja, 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 men gå vekk da, Texas. Jeg ser ikke en dritt. Jeg har gjort det. Jeg trenger bare lykt. Jeg tror jeg kommer til å dø. Jeg trenger en kiste. Jeg trenger lommelykt, liksom. Jeg ser ikke en dritt. Jeg hører lyd. Åh, en crate. Nei, jeg trodde. Det var survivor som kom. Martha, hvor er du? Han står rett ved meg. Åh, ja. Det er ikke noe vits. Jeg vet ikke. Hei, menneske! Ikke gå mot her, ikke gå mot her. Jeg går tilbake til deg. Åh, jeg legger... Han er ute etter deg. Nei. Men jeg får ikke gjort noe, jeg sitter fast. Åh, nå løper jeg veldig fort. Men, jeg ble dratt tilbake, så du det? Ja, det skjedde med meg også. Det var skikkelig rart. Kanskje det er noe han kan gjøre? Man har, kanskje det. Man har bare to liv, da. Ja, han er fremdeles ute etter deg. Faen, ass. Det var skikkelig trend, for det lagget så ekstremt mye, liksom. Det var sånn hvert skritt jeg gikk, så lagget det. One killer, six survivors. Det var alt jeg hadde, folkens. Good night. Ah, survive the knight. Åh. Oh. Åh, slikke, slikke. Mongodor kvinn. Ah! Nei! Åh, oh, jeg hører han. Han starter liksom rett ved meg, what the fuck? Nå kommer jeg til å dø, så jeg kan ikke løpe. Jeg er fucked, liksom. Jeg kan ikke suge meg tilbake. Mm. Da fikk jeg en sånn running boost, da. Liksom, kan ikke dere bare finne den? Åh, det er noen andre her. Drep dem i stedet for, ikke meg. Jeg skulle ønske det var sånn knapp som gjorde at jeg kunne liksom... se meg tilbake, skjønner du? Jeg vet ikke om han følger etter meg eller ikke. Det er veldig skummelt, i hvert fall. Men hvis jeg blir slått en gang, så ser du jo det. Ja. Jeg tror kanskje det er en bug. Åh, nei. Jeg hører ham, jeg vet ikke hvor den er hen. Det er veldig skummelt. Åh, nei! Nei, han ser meg, Marte! Redd meg, da! Jeg vet ikke hvor du er. Han løper! Jeg kommer til å dø, jeg kommer til å dø. Åh! Jo, når han bruker den greia, så får jeg en speedboost, men jeg kommer bakover, så det var litt dumt for han, for han gjorde sånn at jeg landet bak henne, liksom. Hvorfor går han til meg? Kan du ikke finne noen andre, da? Jeg vil ikke dø først med en gang hele tiden. Jeg vil så vinne en gang. Hvor fast skal han? Nå finner jeg ingen generator. Nei, vet du hva? Jeg kan ikke gå der. Det er skummelt. Åh, her er det en generator. Jeg hører... Han er etter meg, Marte. Faen i helvete! Jeg døde igjen! Åh! Seriøst! Står du med deg? Ja! Jeg er ute i filen, liksom. Jeg skal akkurat putte på en sånn ting også. Men liksom, Marte, hvorfor må alltid jeg dø først? Kan ikke noen si meg det? Han liksom, han startet rett ved meg. Liksom to sekunder etter vi hadde startet, så slo han til meg, liksom. What? Det er dårlig gjort. Å, nei! Det spillet er skikkelig mot meg, føler jeg. Nei. Er den etter deg nå, eller? Ja. Vent, det er en person der. Kanskje han la meg være i fred til han i stedet for. Å, det er en annen person der! Han løper fortsatt etter deg. Faen! Du skulle løpt samme vei som den andre personen. Han kommer til å dreve deg, Marte. Å, du kan lure den! Tror jeg. Løper fortere nå? Ja. Ja. Kom igjen, Marte, du kan klare det. Jeg har troa på deg. Takk. Å, det er et annet menneske her! Jeg lurte på generatoren, ja da. Du... Å! Han andre menneske fikk tilbake livet, grisen, selv om monster stod rett ved siden av. Å, så bra. Forstår han her. Fjolken. Ja! Ok, hvor er du? Ok, du må klare det, Marte. I believe in you. Jeg tror du kan klare det. Og det er en annen person også. Dere kan klare det begge to! Han er på feil gate! Marte, dere får det til. Dere får det til. Han er kjempeløkt under, liksom. Tenk om han plutselig bare kan teleportere oss rett foran der, liksom. Det hadde vært balle. Yay! Grattis! Yay! Åh, da klarte jeg det en gang, i hvert fall. Hva skjer? Og du er killer. Åja, jeg er det faktisk. Nå skjønner jeg hva han har gjort med meg. Han har fiskehukket meg. Det er ikke snilt gjort, var dette. Mapp, og jeg kan se kartet. Det var litt ekkelt, jeg gidder ikke det. Jeg brukte ikke kartet uansett, ja. Ja, jøp, jeg hører deg. Dette var veldig, veldig gøy. Hvor ble det da? Seriøst?
Matcha! Trenger du ikke ta meg, da? Jeg må gå etter deg, det var det jeg så. Telefon! Ellers er det game throwing. Jeg klarer virkelig ikke å treffe folk med den fiskestangen. Eller gjør jeg det? Nei. Og jeg går raskere enn deg, så vet du. Og det er en til her person. Døde du? Nei. Ah! Hadde du bandasje? Shit, ass. Og du, når det der musikk-appen kommer, så må jeg kjøpe det, så må jeg lage egne sanger. Kommer det å bli så bra? Jeg vil være med. Det må du. Jeg tror hvordan å lage sammen. Vi kan lage en bra sang sammen. Bare sette ja, masse sånne samples sammen. Åh, nei, Marte. Nei! Nei! Det som er litt dumt når jeg bruker fiskehooken, er at du blir litt rask. Det er litt dumt. Åh, en annen person som ikke ser meg! Haha! Åh, ok, jeg skal drepe deg. Kom igjen. Åh, ja, jeg drepte en! Lucy Lava Charge. Hvor er den? Det her, Høyne Marte, kan da, skal ikke drepe deg. Det var skikkelig satisfying å være killer, for da dør jeg i hvert fall ikke først. Hvor ble det han da? Åh! Ja! Det er ingen som kommer for å redde deg. Du døde, du blødde ihjel. Tenk på det, du. Marte, hva er du? Mø! Vent, hvordan? Åja. Ah. Jeg fant deg! Meg? Nei, jeg fant det som gjemte seg. Han trodde noe helt feil. Hadde jeg ikke kunne finne han. Så gikk de til det samme skapet, what the fuck? Ja! Kan jeg gå innom her? Hvor ble det han nå? Ikke sette miste han. Jeg hører ting. Åh, han er der! Åh nei, jeg skulle ikke ha brukt fiskekroken da ble han rask. Åh, det var litt idiotisk av meg. Han var liksom cornera, og så reddet jeg han fordi jeg brukte fiskekroken min, liksom. Jeg synes alt er han, fordi... Ja, jeg så deg. Nei. Kom tilbake her. Nei. Kom igjen. Kom igjen, det var nesten. Jeg går gjennom her, ja. Du vet ikke hva. Ok, kom igjen, jeg skal... Ja! Nei! Åh, han hadde bandages, du kødder. Åh, så er det så rask, vet du. Ja, men det er svarte. Er jeg out of boundaries, eller? Gjør du den? Åh, det sier jeg jo ikke. Svarte, hvor... Ahahaha, du kan ikke gjemme fra meg! Hvis det er det du tror. Det er bare en generator igjen da, så... What are you talking about? Hva er det du snakker om, Marte? Jeg håper du taper det også, det hadde vært så gøy. Nei! Siden du har vært så cocky hele spillet. Det var vanskelig å se noe, for at vision min ble skikkelig sånn zoomet inn, skjønner du? Eller zoomet ut, jeg vet ikke hva jeg skal si. My... Jo. Hestesyn. Det er ikke hestesyn, det er mer sånn... Gasellesyn, eller sånn, blir dratt bakpå, liksom. Oi, hva skjer? Det kom en cutscene. Jeg vet ikke hvor den er den. Faen, ass. Så du det, Marte? Mai. Jeg løp rett etter den. Akkurat når jeg skal slå til den, så kommer den seg rett ut døra. Åh... Unfair? Okay... Jeg kan ikke være unfair.
Det er jo... Nei, hvordan skulle det være? Det er sikkert at jeg sto liksom ventet der som de var døde. Men det er bare taktikk. Bare... It's tactic, folks. Ja. Du hører en jævla med en gang igjen. Hva er det for noe med meg som attrakterer meg, disse slemme menneskene? Men er du monster, eller er du menneskene? Ja, jeg er menneske. Å, jeg ser ingenting. Jeg døde. Å, jeg vet men hvor er det, Martha. Men han stakka, da. Jeg er rett bak til huset du var inne i. Jeg skal se om jeg finner deg. Vent da. Der er du. 4, 3, 2. Jeg fikk tilbake. Jeg redde deg, Marte. Jeg tusen snill. Takk. Vent, skal bare hele den, så. Ok, jeg tror jeg fikk putta på litt der. Og vi kan se hvor langt unna vi er survivor, da. Det er jo nice. Ok, du, jeg skal fylle på den her, så er den helt full. Den ene. Ok, det er den ene på, i hvert fall. Han er sikkert etter meg nå, Marte. Jeg døde, ja. Jeg ligger utenfor et hus. Han står og venter ved meg. Da hjelper han. Han stakk nå, han stakka. Døde du helt? Jeg dør om 5 sekunder. Ja, da rekker jeg tror ikke det rekker det. Jeg tror ikke dette kommer til å ende bra. Nei, jeg tror ikke det, altså. Det er egentlig bare bra for deg om man tar den med fiskekroken egentlig, da får du litt boost.